skyttes jo, for en skåring! Har du sett for en skåring? Og det måtte jo bare bli denne mannen! Der får han med ballen, og så med yttersiden så skrur den i lengste. Kort over, eller innlegg. Og går over, og så går han rett i mål! Fra Rocky Lekai, og for et frispark det der er! Vi får ta en titt til på den der. Se på den skruen og den duppen han får over der. Det er ikke mulig. Oi, pannskudd fra Burkart, og den sitter. Det må jo være årets mål på Lena. Det er jo helt fantastisk av polakken. Altså, det er jo nesten midtbanen for et tallslag. Det er helt ellevilt. Det. Og så kommer avslutningen i golden! Og der er det Håvard Gram Myhre som sender. Og lander den hos Gram Myhre som sender en suser i nettet. Det er en et kvarter av kampen. Så kommer Legger foran, og her er Given skytter! I mål for Kongsvinger! Og det er Adem Given! Kapteinen har returnert til Kongsvinger! Her er det frisparket som skaffer Kongsvinger ledelsen i kampen da. Den peises inn på første stolpe, og så hedes den ut. Og der står kapteinen og slegger til, og ballen går i nettet bak Mark Jensen. Slår elegant gjennom, men der får man en fot på den. Der står det faktisk 1-0 til Elverum da. Det var, lå litt i lufta. Det var fint, men henger ikke helt med på notene. Der er det spiller nummer 9. Magnus Solum. Så er det god takling også. Så prøver Madsen på skudd. Og så er det fantastisk skuddet av stjernespilleren til Nordre Land. Mats Sveen. Ja, se på den kula der da, fra nærmere 40-30 eller 35 meter. Akkurat i dag, og enn så lenge ser det jo bra ut, men det går fort i fotball. Osestad! Har du sett på maken for en scoring av Sindre Osestad? Se her på Sindre Osestad. Har ikke noe særlig fart, drar seg inn i banen. Over igjen. Kommer det en lur passning over på Omar Gadoy, som skyter, og det er et fantastisk skudd! Oi, oi, oi! En knallskudd av Omar Gatoui. Smart passning. Vending der over til Omar, som leder den på høyre bena. Knaller til i lengste forbi Totenkipper Lars Gundersen. Og skuddet! Oi, det går i mål! Har du sett? Har du sett for en start på dette oppgjøret da? Etter minuttet spilt så er det Raufoss som går opp i ledelsen. Jonsgaard som glittrende tar ned ballen. Også dratt med fordel i dommer. Skogli, hva kan du gjøre her da? Og der sitter han på Gjøvik-Lyn! 3-2 til Gjøvik-Lyn! Med ett minutt igjen av andre ekstraomgang. Der kommer man i bakrom igjen. Ja da. Der jager det mål. Oi, oi, oi. Ja! Deilig! Ja! Herlig, Jesper! På ball. Kommer skuddet, og det går i mål. Setter den i mål, Karlsbakk. En flott avslutning. Ja, og så stusser Sten, og så er det skåring igjen. Og igjen så er det Ole Thomas Skogli som er først på ballen. To mål av Ole Thomas Skogli i løpet av 5 minutter. Liten dytt. Så prøver de seg rett i bakrom. Somesi er leine gjennom her. Og der sitter den for hjemmelaget. Stein Håkon Svelle ser det er straka veggen, og han drar av keeper og får lirka ballen i mål. Det er jo fryktelig godt gjort av Somesi. Myhre den slår den fram mål, og så skåres det. Det er Sindre Høgli Pedersen som utligner til
en rute på siden der, slår den inn, og så her. Som virkelig har gjort livet surt for Sandnes Ulf, for der blir det 3-0 på egen hånd. En herlig avslutning av Markus Karlsbakk. God passning opp på Nilsen, får den inn i feltet, og så kriger du deg gjennom også. Nå da sitter jo den! Den sitter jo som bare rakkeren den, Andreas Østerud! Og det et fantastisk angrep. Se hvordan han kriger i kropp der, og får lagt den over på venstre bein og legger den i langhjørnet. Presset av Kortro som Messi. Mister ballen, og da det Kravska som får rom og plass, og da kan det bli skapt farlig. Drar seg inn mot mål og skyter i gallen! Daniel Kravska! Hvem andre enn Daniel Kravska? Siden der som Kortro som Messi forstyrrer mye, og så et Totens forsvar ute og seiler etter organisert. Mål. Og her da kan de komme og prøver å lobbe. Det strålende gjort, og det 1-0 til Elverum. Og det Magnus Solum som gjør det igjen. Skal gå for et skudd der, Koroma. Gjør det, og det et nydelig skudd. Det et fantastisk skudd av Ismail Koroma. I nettet bak Sander Pettersen. Det ingenting han kan få gjort med den. Fantastisk plassert i venstre kryss. Vi får kula, trekker innover, går for skuddet! Og har du sett, Amani Dixon Mbule melder seg på igjen. Så trekker han frem, vender over, får lufta venstre foten og setter han konsist til venstre. Lillehammer gir den sparket av oss. Inn foran målet, heldig går i stolpen, får en ny klarering, får en fot på den. Og der det mye rot i boksen altså. Og dårlig klarert, og så det foten til hvem andre enn Magnus Solum. Så det langt opp på Nelsinho, en fantastisk vending der, han det jo nesten alene gjennom. Går for skuddet, og det en fantastisk scoring av Nelsinho. Det jo akkurat, nå fikk vi til meg selve vendingen her, men... Brattreit, som prøver å komme til innlegg. Det klarer han! Oi, oi, oi! Snakk om scoring der! Ai, ai, ai! Ja, det Jakob Bergseth! Tydelig praktscoring her, innlegg, og ja, det en brassespark med hæl. Der blir det 1-0 til Ålesund med nummer 23, Sebastian Berntsen. Til målskåreren som får den der. Ingen går. Det rett og slett utilgivelig. Grorudspillerne som på etterskudd. Vesterlund kan skyte, gjør også det. Og den sitter i mål den fra Vesterbæk, Sivert Vesterlund. 1-0 til Raufoss, klasseskåring av hjemmelaget. Se her, Vesterlund tar med seg ball inn, og så skyter han. Og så ser det ikke ut som om Lillevik noe særlig orientert. For... Bra, Heiberg og Lekai og Nelsen. Oi, den gikk jagget meg inn. Oi, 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 oi. Det 1-0 til Asker, det inn foran mål, og så det Somesi som får den ballen, så skyter Somesi! Og for et skudd av Kortro Somesi! Spill ut på siden her, og så det en veldig svak klarer. Grammyre, eller det Tallerud bakfra, det Håvard Grammyre som skyter i gollen! 3-2 til Kolbu KK. Krullurer, hva med her da i returrom? Skuddet 2-2! Raufoss de utligner 4 minutter på overtid, og selvfølgelig måtte det skje! Se her, det et enormt Raufoss-press, og så får Markus Karlsbakk stå stille. Og Svelnet her. Så langt opp og Komesi som alene med Østvikar og keeper ut av posisjon. Så Komesi og keeper stett. Dette må jo bli 3-1 og det blir det. Det slett en nydelig scoring. Skal vi se målet en gang til. Han kommer alene med keeper her som sklir akkurat.
akkurat innan han ska ut. Och då blir det enkel.